Nå skal vi alle synge bursdagssang for JD. Vent litt da. Nei, vent da. 1, 2, 3. Hurra for deg som fyller ditt år, ja deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg vi står og ser når vi vil marsjere. Bukke, drikke, veie, snu oss omkring, danse for deg med håp og svett. Ønske deg alle gode ting og trives, og hva vil du mere? Gratulerer! Skjæreskapet er av kaka. Hvordan skal jeg skjære den? Skjær i midten. Ok da. Hæ? Kan du holde meg hånden? Nei, det er der. Da må vi skjære sammen. Vi er ikke gift heller da. Hvor skal jeg skjære? Å ja, jeg skal krefte, ja. Er det brownies, eller er det vanskelig å se? Vanligvis. Ja, skal dere andre ha kake, så skjærer jeg... Burde du ikke skjære en og en sånn blomsterting da? Da gjør vi! Jeg tror det de reiser seg. Så mye styr. Fordi at, hallo, det her skjer en gang i livet. At jeg bursdag? I året kanskje. Gura, jeg kunne ikke bare. Ja, sommer er så synd, sånn får vi ta den. Vi vet ikke om den er god da. Det er så gøy, ok, Gigi, ta første bit. Ja. Nei, gjør sånn der. Den er sånn, da. Ja, litt godt da. Ta en bit, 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 ta en bit. Den var god. Hvem er det? 1, 2, 3. Helt fantastisk. Jeg følte meg litt dum. Har du